en spelmann på taket. Tull og tøv, ikke sant? Men i landsbyen vår, i Anatevka, kan du godt sige at hver en mann en spelmann på taket. Hver mann strever med å gnite fra meg god lott, uten å knekke nakken. Det ikke lett. Og dere kan spørre hvorfor vi blir sittende her, når det så utrygt. Jo, vi blir sittende fordi det her vi hører hjemme. Og hvordan du greier å holde balansen, det kan jeg fortelle dere med et ord. Fra dit siden. Fra dit siden, fra dit siden. Fra dit siden, fra dit siden. I Anatevka er det tradisjoner i allting. Hvordan du et, hvordan du søv, hvordan du kler deg. Vi har til dømes alltid noe på hovedet, og vi går alltid rundt med et lite bønesjal. Dette forteller at vi alltid er nettige for Gud.